Skal jeg teste sånn der bam-bam-greie? Ok. Bam-bam-bam-ding-ding-dong. Donkey-dong, bam-bam-bam-ding-ding-dong. Bang-bang-dong. Her er masse brus til kidsa, men vi har sukkerbrus også. Det er derfor onkel Bernd har overtenning nå. Men alle har en onkel som er vill lokal. En som danser hele natta og er langt ifra normal. Når julefreden senker seg og maten den er spist, og stemninga blir kjedelig, stemninga blir trist. Du reiser deg i sofaen, river av deg dine klær. Så står du der i baris og skriker til det her. Nok moral fra meg. Bam, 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 ding.